Fremmødet var stort, da den norske krimiforfatter Gunnar Staalesen besøgte krimimessen i Horsens. Her fortalte han om sin seneste bog i den populære serie om privatdetektiven Varg Veum. Dette er Der hvor roser aldrig dør, den 16. kriminalromanen i serien om Varg Veum, og helt fersk ute i Danmark. Her møter vi den klassiske privatdetektiven Varg Veum i en utfordrende oppgave der han skal oppklare et 25 år gammelt mysterium med en liten pike som forsvant sporløst fra sandkassen utenfor sitt hjem. Gunnar Staalesens krimiserie er blant de mest læste i Norge. Det har indtil nu ført til 6 spillefilm og en bronzestatue af den populære karakter Varg Veum. Varg Veum er jo en seriehelt. Den første boken om han kom ut i Norge for 35 år siden. Og gjennom da 16 romaner så har jeg sendt ham ut på diverse oppdrag i ulike miljøer, der han ble konfrontert med ulike temaer. Så hele serien om Varg Veum er jo også en romanserie om hvordan livet har vært i Norge, hvordan det har endret seg i Norge i løpet av disse 35 årene. Gunnar Staalesen har formået å lave en serie av bøger som har fanget leserne, og han tror på at den seneste roman vil have den samme effekt. Mange fortalte mig i Norge, at denne boken klarte de ikke at lægge fra sig, så det gik lidt ud over nattesøvnen et par dage. Fordi det er en historie med en menneskelig baggrund, altså en type historie, som man vil blive forhåbentligvis både rørt og beveget af de menneskeskæbne, man møter her. Og der er det jo slik med gode bøger, enten det er krimi eller vanlige romaner, at hvis man blir nok engasjert til at man må vite hvordan går det med disse menneskene, så sitter man og leser og leser og leser til man når til slutten.